vært fatakar om vi ikke hadde folk som tørte, satsa og vilde tonleite. Tykkere eldtåe og vilje en god utblåster. Eisne for okkon som har vinnende vi gjøre. Tid så tja møleikar heldur enn fåringar. Og tog vi da førje tele, ser jeg lært vi å stola, tonleisnån og handa herreslønna til besta sangare. Og der tilnevnda Årsens sangare tar tilnevnda Jekvan Hansen, Teitur, Hattler Johansen, Jens Marni Hansen og Brandur Enne. Og vinnaren Jens Marni Hansen! Hvorfor det? Ja. Fra Vestlandet så i år, for vi fleste at jeg skulle bli nomineret over til, jeg visste ikke hva det gjørs. Det var så veldig tullig i år at jeg sang en sang at følte ikke at jeg er aktiv nok, men akkurat har vi så gjørst. Men jeg vil bare si takk til de som har stått med til, Sean Thies. Til Kristoffer Mørskog. Takk for det.